Å inspirere andre er en superkraft barnet ditt vil ha stor glede av. I denne videoen skal jeg gi deg 3 konkrete tips til hvordan vi kan få det til. Men hvorfor er nå det å inspirere andre så nyttig? Jo, det utvikler hjernen. Hvis for eksempel et barn skal lære noe til et søsken, så må det jo først og fremst kunne det ekstra godt selv. Og så må det forberede hvordan det skal lære bort. Er det nok å vise, eller må du kanskje også forklare og tegne? Og så må det gjennomføre og vurdere hvordan det gikk. Og hele veien så må barnet i tillegg ta det andre barnets perspektiv. Derfor mener forskere at barn som lærer bort utvikler mange avanserte tenkeferdigheter samtidig. Og det er ikke så vanskelig å få det til. Hvis for eksempel barnet ditt har lært noe nytt, så kan du be det forklare og samtidig gjøre deg selv litt naiv, undrende, ja, misforstå litt med vilje også. Eller hvis du og barnet gjør noe sammen, inviter noen andre med på det, og la barnet ditt forklare hvordan dere gjør det. Det kan være et spill, det kan være en maskin dere bruker, eller det kan være noe dere lager. En tredje ting som er kjempelurt, det er å minne barnet på superkraften og vente på en belønning. Fordi det er slik at når vi lærer bort noe, så må vi jo være tålmodige. Jeg heter Hanne Finstad, og i mer enn 20 år har jeg inspirert over 500 000 barn her i Forskfabrikken. Hvis du vil se flere videoer om superkrefter, legg igjen en smiley i kommentarfeltet, så dukker de nok opp i algoritmen din.